Som tillitsvalgt så har du jo ganske mange oppgaver. Du er jo på en måte både en slags person som på en måte skal ta det de andre ansatte sier opp videre, høyere opp til ledelsen. Man har jo ulike møter underveis, både med fagforbundet da med ledelsen, og også i på en måte dyrepleierteamet som liksom jeg er representant for. Og så har man jo litt det sosiale som jeg setter veldig pris på, det å få et godt arbeidsmiljø, det og kanskje sette i gang noen tiltak. Og så er det jo det at man er en slags person som folk kan komme til hvis de har spørsmål. Det kan være alt fra lønn, det kan være permisjon. Det har jo vært en del nå i koronatider at mange har spørsmål på en måte rundt det. Så det er jo på en måte en litt sånn slags åpen dør som folk kan benytte seg av, og som på en måte er en talsperson videre, da. Det beste med å være tillitsvalgt, det må jeg nok si, er den følelsen når man får når folk, når man skjønner at folk kan stole på deg, og de ønsker å komme til deg og fortelle om tanker eller ideer eller problemer. Samtidig som det er veldig gøy når vi får til å ta opp et problem og løse problemet, og vi på en måte kommer fram til en beslutning alle sammen. Jeg tror alle kan bli tillitsvalgte. Det er nok et kriterium at man er sosial, eller i hvert fall glad i andre mennesker. Samtidig er det en gode hvis man er vant til å stå foran andre mennesker, eller har et ønske om å ytre meninger og tanker. Jeg synes det har vært kjempeinteressant og lærerikt, og man får jo masse ny informasjon. Altså, jeg lærer jo masse både om lover og regler, hvordan klinikken fungerer, pluss at man lærer de ansatte å kjenne på en litt annen måte fordi man da er tillitsvalgt.